Kjære landsmøte. Norsk landbruk er nå igjen inne i en spennende periode, og særlig når vi nå er klar for et nytt jordbruksoppgjør. KrF har hele tiden vært en god bondevenn, og det er avgjørende for norsk landbruk at vi fortsetter å være tydelige på det. Hvis vi i Norge skal nå mål om økt matproduksjon på norsk jord, så er vi avhengig av at landbrukspolitikken får en annen retning enn det dagens regjering legger opp til, og det ber jeg også om at vi er tydelige på overalt hvor vi ferdes. I 2050 vil vi være 9 milliarder mennesker på jorda, og klimaendringer utfordrer muligheten for matproduksjon. FNs klimapanel anslår at det globale matproduksjonen kan bli redusert med opptil 2% hvert tiår, samtidig som behovet for mat øker med 14%. For å kunne øke matproduksjonen må alle tilgjengelige ressurser tas i bruk. Også i Norge må vi ta vår del av denne utfordringen, og da må vi være klare på målet om økt matproduksjon på norske ressurser. Mat må produseres på en bærekraftig måte som gir trygg mat til alle, og norsk landbruk må være en del av klimaløsningen. Økt verdiskapning innen verdikjeden for mat og skog må få stå sentralt i den nye bioøkonomien. For norsk jordbruk kan klimaendringer gi muligheter for økt matproduksjon. Da må vi sikre at vi har kunnskapen og at produksjonsapparat er intakt. Det er bare 3% av Norges areal som kan brukes til matproduksjon. Vi i KrF har vært pådrivere for jordvern og sikre at matjorda brukes til framtidig matproduksjon. Lovverk og politikken må sikres at arealet forvaltes etter denne målsetningen videre. Men vi må bruke arealer slik at de størst mulig produksjon, korn på den beste jorda, gras og beite til fôr der det ikke kan dyrkes korn. Til det trengs det en aktiv landbrukspolitikk som ivaretar små og store bruk over hele landet. Det betyr at støtteordningen må være tilpasset både fjord- og fjellbygder og områdene rundt Oslofjorden eller Jæren. Mjølkeproduksjon er bærebjelken i distriktsjordbruket, og dagens fylkesvise kvoteregioner er avgjørende for å sikre mjølkeproduksjon i distrikta. Norge trenger bonden. Rekruttering er avhengig av inntektsmuligheter, og inntektene må komme både fra markedet, gjennom overføringer og gjennom fortsatt produktivitetsvekst. KrF må forvente at budsjettoverføringer blir brukt aktivt for å utvikle matproduksjonen. Næringen trenger styrke og investeringsevne for fremtiden. Fondsordning for jordbruket og reversering av skattebelastning og salg av landbrukseiendom er viktige tiltak. Og bønder har alltid hatt som mål å overdra garn i bedre stand til neste generasjon, og det må vi også være med og legge til rette for at det blir mulig.